City, hva er det her? Tror du den Greenwooden her er snill mot kjæresten sin? Hvorfor kan jeg ikke få John Stones da? Er ikke det hun? Jo, det her er hun som har spilt i alle klubber i hele England. Startet karriere i Everton, gikk videre til Liverpool, så til Manchester United, så til Manchester City. Fy faen, for en legende.